Da skal vi nærme oss skolen, og jeg heter Åsta Marie Bjorvann Bjørke og kommer fra fagmiljøet nordisk litteratur ved Humanistisk fakultet. Og universitetets nettsted norgeshistorie.no lanserer i dag et nytt tilbud som de har kalt «Hvordan blir historie til?». Og der har de en unik kildesamling som er særlig tilpasset arbeid med kilder i videregående skole. Så da har jeg gleden av å gi ordet til Ellen Katrine Lund fra norgeshistorie.no. Vær så god. Ja, det er veldig hyggelig å se så mange lektorstudenter her, det må jeg si. Dere skal jo ta kildekritikken til nye høyder. Skal vi se, jeg skal bare komme meg på. Ja, mens han styrer med det, så... Ja, dette er som introdusert den offisielle åpningen av et nytt tilbud på norgeshistorie.no, som vi har kalt «Hvordan blir historie til?». Og i den anledningen så kan alle ta frem mobiltelefonene sine og google enten Svartedauden, kristningen av Norge eller jordbruksrevolusjonen eller 1814. Ja, mens de holder på her. Er det noen som har fått norgeshistorie.no på topp 5? Veldig mange hender oppe. Da er dere i godt selskap. Norgeshistorie.no har nemlig etablert seg som en stor aktør sammen med SNL og Wikipedia når man søker på en del historiske temaer. Så Google sender heldigvis ikke folk bare til ikke-redaksjonelt, ubehandlet stoff, men også til kunnskapskanaler og fagfellevurdert stoff. Norges historie har den siste tiden, de siste månedene, hatt 100 000 besøk hver måned. Og artiklene våre er skrevet av fagfolk, de er fagfellevurdert, og de leses i stor grad av elever. 55% av våre brukere er elever, 10% er lærere, 8% studenter, og til sammen gjør altså utdanningsfolk 70% av brukerne våre. Men som alle skjønner etter å ha hørt på Kristoffer, så har vi en jobb å gjøre. Vi må demme opp for at de unge ikke går seg vill i all denne desinformasjonen og alle disse konspirasjonsteoriene og gir seg helt hen i en sånn YouTube-bonanza. Og det er en bakgrunn for at vi har etablert dette tilbudet, som vi av og til kaller en modul. Journalistene skal ikke være alene om å jobbe for kildekritisk kompetanse og styrke tillit til fagfolk. Det må også de humanistiske fagene, norsk og historie, drive med. Vi må kjenne vår besøkelsestid. Det kommer til uttrykk i fagfornyelsen i begge fagene, og fagene i seg selv er jo veldig godt rigget for å jobbe med kildebevissthet. Så dette, sammen med det at lærer faktisk har etterspurt et kildetilbud, er grunnen til at vi har laget denne kildesamlingen, som jeg straks skal vise dere. Og nå er vi altså online med 250 kilder som er transkribert og modernisert og tilpasset helt vanlige 17-åringer i helt vanlige klasser med helt vanlige forstyrrelser. Og det er verdt en skål i kaffen.
Nå har vi lagt hvordan blir historie til her, men vanligvis så kan man da gå inn her. Da kommer man til denne siden. Her det noen artikler som jeg skal komme tilbake til, men her altså kildesamlingen med periodene som dere finner på vanlig Norges historie, som vi kaller det. Så hvis vi går inn i en periode, så ser det altså sånn ut med forskjellige kilder, og nå skal vi se litt nærmere på en av dem, Kongeloven fra 1665. Alle kildene bygget opp på denne måten, at vi har en kildeintroduksjon først. Det en kontekst som sier litt grann om hva kilden uten å si hva den handler om. Det veldig viktig, fordi hele poenget med disse kildene at elever skal kunne tolke kilden selv, bruke den selv, selv finne ut hva som står i kilden. Så her, vi tømmer ikke kilden i den konteksten, men vi må ha en ramme for å si noe om hva det Så har vi gjerne et bilde av kilden, hvis det ikke bare et kjedelig dokument. Og så kommer det veldig viktige her. Det nemlig det som gjør at man kan vurdere en kilde kildekritisk. Når den skrevet, og hvem har skrevet den? Hva opphavet til denne kilden? Nå det ikke så godt å vite hvem han, Peder Schumacher men det står lenger ned hvem han i dette tilfellet. Da. Og så det litt mer informasjon om kilden, og det til studenter, bachelorstudenter, masterstudenter, som gjerne vil lese hele kilden, for eksempel. Så kan de se hvor den hentet fra. Dette kildeutdraget da modernisert, og det så langt. Og hvis man da skal jobbe med dette kompetansemålet på VG2, styreformer i Europa for eksempel, så kan man da bruke denne kilden, og elevene kan få inntrykk av hva et enevelde ved å lese kilden. Altså i stedet for at læreren da presenterer en eller annen definisjon på tavla, så kan man starte her, og da vil elevene oppdage ved å lese for eksempel paragraf 2, Danmarks og Norges eneveldsarvekonge skal heretter være, og av alle undersåtter holdes og aktes for det ypperste og høyeste hodet her på jorden, over alle menneskelige lover. På den måten så kan de altså få kunnskap, de kan få forståelse for hva eneveldet og de kommer litt sånn tett på fortiden. Videre så det ofte at vi legger en original kildetekst under her. Og i dette tilfellet så kilden transkribert på et annet nettsted, og altså digitalisert og transkribert. Andre ganger så har vi transkribert og lagt ut en hele versjon eller et utdrag. Og det da for at både elever, men også studenter, kan se kilden på originalspråket. Og dette kan jo være en artig ting å gjøre i norskfaget også, og se litt på språkutviklingen for eksempel, se om det noen ord man kjenner igjen her. Så det ikke bare historiefaget som kan ha glede av denne kildesamlingen, det også norskfaget. Så det var altså kongeloven og hvordan kilden ser ut. Og nå skal jeg vise dere litt en annen periode og si litt om hvordan vi har tenkt når det gjelder utvalget av kilder. Her ser dere Alexander Kiellands gift, et utdrag av den. Så det en del arbeideminner. Og så det mer litteratur, Fridtjof Nansen, så litt teknologi, hvordan Holmenkollbanen ble til, husmannsminner, diverse lover. Og det kan se veldig tilfeldig ut da, hva vi har valgt, men det er ikke helt tilfeldig. Vi har tenkt historien nedenfra, også ovenfra, men ganske mye nedenfra. Vi har forsøkt å, for eksempel med arbeideminner og husmannsminner, å se historien nedenfra, og
også komme litt tett på mennesker, og også temaer da, som kan engasjere de unge. Sånn at det å lese kilden gir en opplevelse I seg selv. Det har vært et mål. Og på den måten så kan jo også elevene utvikle historisk empati, som blir viktig I fagfornyelsen. Og kildene jo I seg selv også en kilde til kunnskap, og kan vekke historieinteresse. Men vi har ikke tenkt som clickbaits, altså bare for å nå ungdommen. Vi har holdt oss ganske tett på kompetansemålene I gjeldende læreplan, og vi har sett på de overordnede målene I fagfornyelsen når vi har valgt ut kilder. Og vi har også sett på, de kompetansemålene som foreslått I fagfornyelsen. Og til vår gledelige overraskelse så det ikke så veldig ulike. Bjørnstjerne Bjørnson for eksempel, altså det et eksempel på en kilde som kan brukes både I norskfaget og historiefaget. Her det, altså denne handler jo om menns dobbeltmoral I 1880-årene, litt sånn 1800-tallets MeToo-tematikk. Og vi har også tenkt det at det ligger muligheter for å koble norskfaget og historiefaget sammen. Enten ved at norsklærere og historielærere samarbeider om et eller annet opplegg, men også det at både historielærere skuler til litteraturen og bruker litteratur som kilde. Og det veldig aktuelt på 1800-tallet, hvor forfatterne I så stor grad deltok I samfunnsdebatten. Og at norsklærerne bruker også både kilder og artikler for å skape en kontekst til litteraturen som leses. Ja, det kildesamlingen, og da har dere fått et inntrykk av hvordan dette bygget opp, og så tenkte jeg skulle vise dere en artikkel som ligger her på kildekritikk. Her har vi nemlig laget en det vi kaller en oppskrift da, på hvordan man kan granske en kilde. For det jo et viktig poeng, at sånn som vi må forstå kildekritikk, så handler det om mye mer enn kilden sann eller ikke sann, den troverdig eller ikke troverdig. Altså, vi må lære de unge hvordan de kan bruke en kilde, og hva kan de bruke den til, og hva kan den ikke brukes til. Så her har vi da laget en oppskrift som, og her står det I innledningen her, at man ikke trenger å følge denne, I denne rekkefølgen, men man må være innom alle disse punktene. Da. Finn ut hva slags kilde det bestemme tid og opphav, les og gransk kildens innhold, og bestem brukbarhet. Og her kommer jo troverdighet også inn I bildet. Da. Så, og denne oppskriften, da, den refererer vi til I en del av undervisningsoppleggene som vi har laget, som en kobling mellom kildene, noen av kildene vi har, og artikler vi har. Og vi har laget noen sånne emneknagger, sånn at det skal være lett å finne, og de emneknaggene har vi da, titlene på de litt etter hvordan, altså terminologien til lærere, hvordan lærere snakker, og litt kompetansemål eller perioder. Ja, da tenkte jeg vi skulle se på et opplegg helt til slutt her, som handler om velferdsstat. Veldig mange elever synes det mye morsommere med krig enn med velferdsstat. Men hvis de da får en anledning til I, som en sånn aktivisere forkunnskaper start, til å reflektere over hva skjer hvis Norge slutter å være en velferdsstat, da kanskje de blir litt mer interessert I dette opplegget. Så undervisningsoppleggene de da bygget opp på den måten at de ikke helt like, da. Men I dette tilfellet så det litt kort introduksjon I plenum, og så skal de jobbe I par med å følge den kildekritiske oppskriften, og så skal de granske denne kilden på veien mot folketrygd. Og så skal de da lese artikler.
Og kildearbeidet, det vil jo være dybdelæring. Da går de I dybden på et tema, og så kan de gå opp og få litt oversikt ved å lese artikler. Det veldig mange som bekymret for dette forholdet mellom dybde og oversikt, og rekker vi alt og så videre. Men når vi har holdt på å lage disse undervisningsoppleggene, så har vi tenkt at dette jo slett ikke umulig å få til. Og oversikten kan man jo også få ved å ta samtaler I plenum gjennom noen spørsmål som læreren styrer. Så har vi da forslag til videre arbeid, ikke sant? Så da kan du klikke inn på et nytt undervisningsopplegg her. Eller gå til oversikten og finne flere. Vi har også laget noen opplegg som, altså hvor kildene motstridende. De sier forskjellige ting, sånn at elevene kan lese kilder og se at den ene kilden sier det og den andre det, og hvordan skal jeg da tolke og bruke disse kildene. Det har vi for eksempel gjort, skal vi se, hvis vi klikker på verdenskrigene her, så ser det sånn ut. Dette opplegget her, 2. verdenskrig, varsler om tysk angrep. Drøft påstanden, norske myndigheter visste at tyskerne kom til å angripe Norge 9. april. Altså, hva visste myndighetene jo interessant I disse dager. Og her kan da, her det lagt opp til at elevene først går til disse kildene, og så det en kildesamling her, som lagt opp sånn, sånn at da kan læreren fordele kilder elevene imellom, eller de kan bruke lang tid på det å gå virkelig I dybden og lese alle disse kildene. De ganske korte, og dette artige kilder, telegrammer, som sendt fra Berlin, for eksempel, ikke sant? Hvor det kommer noen varsler, og så det etter hvert Coates uttalelse I et intervju, som han foretok I Washington I 41, hvor han da sier at jeg fikk ikke nok varsel, eller de var vage, eller de sa ikke nok til at vi tok det på alvor. Og så må elevene vurdere da hva visste myndigheten og drøfte den påstanden, og se at kildene sier forskjellige ting. Så den type opplegg har vi også laget. Vi har juksa litt og prøvd ut kildene I noen klasserom, eller ikke vi, men lærere har gjort det. Så vi skal evaluere dette her, og vi interessert I, jeg ser det noen lærere her, til innspill til hva dere har lyst til at vi skal lage, og også kilder hvis dere har noen ideer til det, så tar vi gjerne imot det. Det som viktig for oss, det å samarbeide med dere, og hvis dere har lyst til å inngå noe formelt samarbeid, så kan dere ta tak I de dere ser med bedriftsskjorter I norgeshistorie.no, så kan vi få til det. For det viktig for oss å evaluere dette. Dette til for dere. Ja, takk for meg.